Vi skal nå se på forsterkere som har feedback, altså tilbakekobling. Den vi så på i stad, komperatoren, hadde jo ikke tilbakekobling, og det førte til at spenninga ut, den var enten i maks eller min, altså i en av forsyningene. Men vi, har, vi bruker som regel feedback, og det er vist her ved at vi tar noe av utgangssignalet og mater tilbake igjen til inngangen. Og det som er animert inn her, det er det som utgjør operasjonsansterkeren, oppampen. Og eh, vi ser også at den feedbacken den går alltid går inn mot negativ terminal. Så Hvis du tenker oppampen som er en symbolsk vis nå, så er den en pluss- og en minusterminal. Så er feedbacken alltid tilbake mot den negative minusterminalen. Hvis ikke, så går det galt. Eh, og, vi skal også, og det gjelder også andre typer I all slags regulering så er det altså feedbacken alltid mot negativ. Med såkalt negativ feedback. Det som skjer, det er at hvis utgangssignalet skulle finne på å stige litt, så betyr det at den negative inputen At vi får tilbakeført det her, og den spenninga der vil også stige litt. Det betyr at den differansen mellom de to her vil reduseres noe. Og det må attes tilbake igjen her. Så output synker igjen. Og vi har fått kontroll på outputen. Derfor er det viktig at vi tar den endringa til negativt. Hvis vi gjør dette på positiv tilkobling tilbake til positiv istedenfor, så går alt bare dobbelt så fort galt. Det som skjer da, er at vi klarer Vi skal se senere at vi klarer å holde dette på et kontrollert nivå, altså ikke plussforsyning eller minusforsyning, det som i fagteknologien heter saturated. Eller metta nivå. Så V-out vil nå, ut fra en oppbamp vil nå ligge på en spenning som er ikke plussforsyning og minusforsyning. Den ligger midt mellom der. Så V-out ligger altså en plass mellom. For all del, vi må være forsiktige med signalet fremdeles. At vi ikke kjører på for sterkt signal. Men vi skal klare å holde signalet ganske greit innafor. Så når V-out altså nå ikke er i metning, så betyr det at V-out, som da inne i oppvampen, er det her. Og, og V-out, eller hvis vi bygger om på den her, så heter det som var inni parentesen, på venstre side. Og det som var utafor parentes på høyre side, så får vi V-out delt på den råforsterkninga A. Og hvis V-out ikke er i metning, så ligger den på noen få volt. Og råforsterkninga A ligger på flere hundre tusen som vi har sett på før. Så den brøken der, det vil cirka, det vil cirka utgjøre null. Altså, noen volt delt på flere hundre tusen, det blir null. Og det så vi jo tidligere på også i den her at når vi ikke hadde metning, så hadde vi jo så å si null i eh, differanse mellom de to inngangene. Det betyr Altså, Differansen mellom de to inngangene er så å si null, eller for å si det på en annen måte. Spenninga på de to inngangene på opampen er stort sett lik hverandre. Så når utgangen ikke er metning, så er de to spenningene så godt som lik hverandre. Og så skal vi også huske på at inngangsstrømmen til en opamp er omtrent null volt, null ampere, mener jeg. Det. det så vi på helt til å begynne med når vi diskuterte hvordan en opamps karakteristikk er. Her er en krets som vi har da en tilbakekobling på. Legg merke til R2. Den knytter sammen utgang med inngang her. Og legg også merke til at R2 er kobla til den negative terminalen. Hvis du ser noen som kobler R2 til den positive terminalen, så har de gjort galt, og kretsen kommer ikke til å fungere etter hensikt. Vi må bruke litt om og Kishov på det her. Her kjører vi et signal inn. VIN. Her markert med den her. Og den strømmen som blir der Ifølge Kishov så er strømmen lik den som renner gjennom R1. Og hva heter spenninga der hvor strømmen renner inn i R1? Deretter en V1. Hva heter den der hvor den renner ut av R1? Det er i det punktet her. Og så har vi nettopp snakka om hvis vi har ikke metning på utgangen, så er spenninga der. Lik spenninga der så godt som. Og spenninga i punkt 2, den er jo kobla til jord. Ja, Så da må det vel egentlig være 0 volt der også, da, hvis den spenninga skal være lik. Så hvis spenninga her er lik spenninga der, og denne er låst til 0, ja, så blir det 0 der også. Så her er det altså 0 volt. Så kommer den strømmen i den kommer altså da øh, Beklager den zoominga der. Den strømmen i, den kommer nå inn mot det knutepunktet her. Der kommer strømmen i. Og ifølge Keshov, så når du kommer til et knutepunkt Det som renner inn, må også renne ut. Øh, men inn på oppbampens minusterminal, der kommer det faktisk ikke til å renne noe strøm. For dere husker at inngangsmotstanden til oppampen er ekstremt høy. Så alt som renner der inn der, renner også ut her borte. Så derfor så blir den strømmen som rant gjennom R1, den blir også lik den som renner gjennom R2. For det renner så godt som ingenting inn på den terminalen der, altså. Så alt renner opp gjennom R2. Og da må vi spørre igjen hva heter spenninga der hvor strømmen renner inn i R2? Og det er jo den her. Den er jo null volt, den her. Så det er null. Og hva heter den der hvor den renner ut av R2? Jo, det er jo det punktet her, det. V-out. For her er det V-out. Sånn. Nå kan vi egentlig takke for hjelpen og for strømmen. trenger Jeg ikke den lenger, for jeg har to uttrykk med, en, øh, med et likhetstegn imellom. Og for å pynte litt på det kan Jeg kan skrive det opp her borte hvor det er ledig plass. Skal vi se. Da får jeg at v inn på r1 er lik Jeg skvitter meg den nullen. Minus v out på r2. Det er et resultat. Hvis jeg nå tar og pynter på den, så får jeg at V-out på V-in Hva er det for noe? Jo, det er jo gain, eller forsterkning, til hele forsterkeren. G-total. Altså ikke bare denne oppampen, men hele forsterkeren herfra til dit V-out. Så det er helt herfra og til V-out her borte. Hele forsterkeren. Og hvis vi ser på dette utgangspunktet, her, så er det altså minus R2 på R1. Litt formelrytteri derfra og ned for å få sortert den. Men det skal være nokså enkelt for dere som nesteningeniører. Så forsterkninga i den her er minus R2 på R1. Altså de to komponentverdiene, R2 og R1, de bestemmer hvor mye kraftigere skal signalet ut av forsterkeren være i forhold til det som kom inn. Så hvis den her f.eks. er 3 kg, og den her er 2 kg La oss ta et enklere tall. La oss ta 6 kg sånn, mot 2 kg. Så er 6 delt på 2. Det er 3. Så da er den signalen som kommer ut V ut er lik tre ganger V inn. Men vi må ha et minustegn på. Så hva betyr det? Jo, hvis V inn f.eks. er 2 volt, så blir V ut minus 6 volt. Det minustegnet har gitt opphav til navnet den inverterende forsterken.